Jeg lurer på om hårfrisyren du har når du står opp, er bevis på hvor godt du har sovet. For da tror jeg har sovet godt i natt, for å si det sånn. God morgen. Jeg sitter og prøver alt jeg kan å få redigert videoen som skal ut i dag. Av en eller annen merkelig grunn, jeg redigerte den egentlig i går kveld. Skråstrek natt. Det var voldsomt også da. Men av en eller annen merkelig grunn så ville ikke fila lagre seg i iMovie, holdt jeg på å si, når jeg liksom på en måte skal, når jeg har redigert den ferdig og skal få lagre den, så ville den ikke. Det kom bare mislykka hele tiden. Jeg tror jeg prøvde 5 ganger. Til slutt så var det så sent at jeg bare, nei, jeg har nødt til å gå og legge meg, jeg orker ikke mer, jeg var så trøtt. Og var egentlig ikke helt i humør til å sitte og drive og styre med det, så jeg tenkte, nei, jeg lar den stå over natta, jeg lagrer den i morgen. Altså i dag. Så jeg sto opp og gikk for å lagre, når jeg prøvde å lagre den 2 ganger, gikk ikke. Så prøvde jeg å lagre den rett til å laste den opp rett på YouTube, det gikk ikke, jeg får bare mislykka. Så nå må jeg redigere dritten på nytt. Tekniske problemer er noe dritt, folkens. Men det er jo bare å sette i gang. Jeg hadde for et lite øyeblikk glemt at komfyren vår var ødelagt. Så jeg sto opp, og jeg bare, åh, det eneste jeg har å spise er rundstykker. Ja, jeg får steke meg et rundstykke. Får jeg steke meg et rundstykke? Neida. Stekeovnen vår funker ikke, så da får jeg se hva annet jeg finner til frokost. Men for å være ærlig, så driter jeg i alt annet nå frem til jeg får redigert denne videoen her, for den må lastes opp også. Nå går jo det mye fortere, på grunn av at vi har fått nytt internett. Men allikevel, det er idiotisk, og det er kjedelig når sånne ting skjer, og jeg blir så frustrert. God morgen! Ha det! Det er litt kjedelig da, jeg er ikke så mye med i vloggen egentlig. Har vært på jobb, og nå reiser jeg og går til det. Han sitter og venter med middag, så da har jeg bilnøkkelen der, så ses vi i morgen. Pia, dere får kose dere med Pia i dag. That's life. Guro bare stikker fra oss. Men. Vi skal ha det gøy for det, vi. Ja, sover. Jeg skal lage meg middag, og siden ikke det ble noe sånn mat på lørdag-video i dag, så tenkte jeg at jeg kunne vise dere hva jeg skal lage. Det viser seg det at stekeplatene våre funker. Det er bare stekeovnen som ikke funker. Siden Guro ikke er hjemme i dag, så skal jeg lage den usunne versjonen av en av de beste tingene jeg vet å spise. Så jeg bruker smør i stedet for olje. Så skal jeg bare steke hvitløk og scampi, og så skal jeg blande det da med pasta. Så jeg viser det når jeg er ferdig. Men det her er bare, jeg tror jeg tok 5 hvitløksfett. Det er for jeg elsker mye hvitløk sammen med scampi. Og så en del smør. Dette blir bra! Da har det fått cirka 2-3 minutter på hver side. Så da bare heller jeg det oppi pastaen, og så rører jeg det sammen. Åh, jeg gleder meg! Og så bare rører jeg, selv om det var litt vanskelig med en hånd. Så har jeg kokt litt mye pasta, men det gjør ikke noe, for da har jeg til lunsj i morgen også. Da sier jeg takk for i dag og natta. Det har vært en somewhat avslappende dag etter at jeg fikk gjort det jeg skulle. Men nå har jeg så utrolig vondt i ryggen at jeg bare skal gå og legge meg, tenkte jeg. Så tusen takk for at dere så på i dag, og så snakkes vi i morgen, natta.